Kvinns- och damekor har en lång historia. I 1969, da Neil Armstrong landet på månen, var koret allerede 18 år. Det å synge i kor, det er som å være i et forhold. Man deler glede og sorger med hverandre, og savner hverandre utrolig når man har forskjellige årsaker ikke kan være med på sånne.